Grunnen til at jeg arrangerte dette her, det er at jeg har lyst til å snakke om eksamener. Vi har interne eksamener på skolen, og så har vi noe som ikke er interne, nemlig offentlige sertifiseringsprøver. Og jeg skal snakke om disse sertifiseringsprøvene aller først, og så skal jeg gå over til skoleinterne saker. Fordi at delvis er det veldig tett forbundet, delvis er det ikke forbundet i det hele tatt. Så når det gjelder sertifiseringsprøver, det er et system som det er utarbeidet av tre ledende universiteter i Russland. Og det er da mitt gamle universitet som heter MGU, eller Moskva statsuniversitet. Ved navnet Lomonosov også da et universitet til i Moskva som heter Universitet Drusjby Narodov, altså Folksvennskapsuniversitet. Og St. Petersburg Universitet, statsuniversitet i St. Petersburg, det eldste. Så disse tre sto fram på 90-tallet, snart for 30 år siden, da, og utviklet et system. Og dette systemet inngår som en del i felles europeiske system som heter ALTE. Altså det er assosiasjon for språk, for testing av språk som fremmedspråk. Skolen vår er medlem der gjennom våre samarbeidspartnere i Moskva universitet. Men i tillegg så er jeg personlig assosiativ medlem der. Sånn at jeg får alt nytt derfra. Så hva slags system er det egentlig? Jo, det er seks nivåer i dette systemet. Første nivå heter på sånn europeisk, ifølge europeisk koding, så heter det A1. Også nummer to A2. Og så er det da B1 og B2 og C1 og C2. Og det er slutt. I Russland så heter disse strinnene ikke med bokstaver, men med sånn meningsfulle forkortelser. Så det som er A1, det heter elementært nivå. Det som er A2, det er basic. Det som er neste trinn B1, det er derfra mine kolleger mener at man kan ha ordentlig sertifikat. Okay, man får dokumentasjon på alle eksamener, også på det elementære nivå, men sånn ordentlig nivå for de, der jeg først, det er B1. Da heter det nivået, det er sertifikat 1. Og neste trinn heter sertifikat 2, og neste der igjen sertifikat 3, og siste sertifikat 4. Sånn at de regner for noe verdi, det er sånn offentlig verdi, så det er det fra B1, eller sertifikat 1. Alle disse her nivåene, de er strukturert akkurat likt. Det vil si hver eneste test, uansett nivå, består av fem underdeler. Og det er, første del er grammatikk og ordforråd. Og da får man ulike antall oppgaver, altså avhengig av nivå. Men det er kryssoppgaver. Da krysser man av, da man får alternative svar. Så finner man det man synes er korrekt og krysser av. Så underdel nummer to, det er lese og forstå. Og det er også kryssoppgave. Selv om man får utlevert tekster, og det er flere tekster, ikke bare én tekst, og det er lov å bruke ordbok på de første tre trinn. Og der er det også noen spørsmål i tilknytning til disse tekstene. Så da alternativene svar på disse. Så da må man igjen finne det som, altså man må selvfølgelig lese teksten først, da, forstå den, og løse oppgaver. Underdel nummer tre, det er høre og forstå. Det vil si at man får audiofil. Sitter jeg her, og så trykker på knappen. Og da får man høre oppgaven, og da krysser man av det som er riktig svar.
Altså, når det gjelder denne her delen, så man får utlevert oppgaver. Man får ikke utlevert selve tekster, naturligvis. Fordi at man må jo vise at man skjønner når folk snakker. Så man får utlevert bare oppgaver. Og de tekstene som blir lest opp, det får man ikke utlevert skriftlig. Så det må man bare høre og skjønne og krysse av da man synes er riktig. Så det er det ene underdel, det er skriving. Og da får man oppgaver som på lavere nivå er det vanligvis to oppgaver. Og den ene er en liten tekst som man skal lese og forstå igjen med hjelp av ordbok. Og det er noen oppgaver i tilknytning til denne teksten som man skal da svare på. Man sitter og forbereder seg sånn kanskje 20 minutter, og så kommer man fram og snakker. Det var da jeg omtalte oppgave nummer 1, og så finnes det oppgave nummer 2 på de laveste tre trinnene. Og det er oppgave hvor det ikke er tekst, men det er type, for eksempel, du må skrive et brev til en russisk venn og invitere denne vennen til Norge og fortelle hva denne vennen måtte få sett her, hva som finnes av interesse. Det er en type oppgave. En annen type oppgave kan være å tenke at du skal fortelle til noen om din arbeidsdag, for eksempel når du står opp, når du går på jobb, og etc. Sånn type ting. Så det er da fjerde underdel. Og så siste underdel, det er samtale. Og det ligner litt på oppgavene i skriving, med den forskjellen at du ikke leverer noe skriftlig, men du snakker. Og det igjen, du får da en tekst, og for at det ikke skal bli alt for løst, så da får man formulert spørsmål som da man skal ta med når man skal opp og snakke om den teksten. Og oppgave nummer 2, hvor det er igjen sånn type oppgave, hvor du enten skal fortelle om din dag, eller om du skal fortelle om din familie, eller om dine venner. En av de emnene som jeg da har skrevet her på tavlen, og så man kan klistre sånne små marker. Så for elementært nivå, det er der oppe, det er 6 emner totalt. Og så for videre nivå, jeg tror det er for, ja, det er for B1, det er for basis, det er for B1 og det er for B2. Det er de emnene jeg har da plassert for at folk kan få se noe som helst. Men vi øver på de emnene, og i den boken som du holder på med, altså på onsdager, der er det alle disse emnene tatt med. Sånn at hvis man går gjennom den boken, så er man ganske forberedt til eksamen i elementært nivå. Og det er jeg har tatt med meg sånn tabell jeg har lavet i sin tid. Der ser du hvor mange minutter er beregnet på hver av delene, på hver av nivåene. Sant? Altså, hvis vi konsentrerer oss om elementært nivå, som kan være aktuelt for deg, så er det da grammatikk der 50 minutter, og så er det da lese og forstå 45 minutter, skriving 50 minutter, og så høre og forstå 25 minutter, ganske lite, og så snakke 45 minutter. Det er så mye som det på snakking, fordi du har forberedelsestid. Siden det er det nivå som er aktuelt, så da skal jeg konsentrere meg litt mer på det nivå. Når det gjelder ordforråd og grammatikk, så altså ordforrådet, det sjekkes i grammatiske oppgaver. Og de grammatiske oppgavene går ut på at du skal da forstå hvilken kasus skal være i den og den setning. Og det er setninger egentlig. Det er ikke bare sånn at du skal få beskjed om at du bøyer verb. Det blir ikke. Så det blir for eksempel en setning. Ja, делаю домашнее, og så prikk, prikk, prikk. Og da sånne svar alternativer. Задание, заданию, заданием. Og så må du velge hvilken av de er riktig. Så det blir en god del. Jeg tror det er totalt 100
oppgaver for dette nivå. Og det er sånn at du skal løse en del oppgaver på substantivisk kasus, altså om det er nominativ skal være, om det er dativ, om det er akkusativ, etc., etc., alle disse seks. Og så blir det en del oppgaver på adjektiv. Og på det nivået så det er ikke så veldig mye krav om å kunne kasusbøyning av adjektiv, så det er stort sett på nominativ. Da, hvis du har en setning «Jeg люблю вкусные яблоки», også «вкусные» i stedet for «prikk, prikk, prikk», så da er det din oppgave å se på «яблоки», sant? Og det er flertall, og da må det være samme form på adjektiv. Sant? Du kan ikke skrive «вкусный яблоки» eller «вкусная яблоки». Det går ikke. Så den type ting. Også selvfølgelig skal det sjekkes verb, både i nåtid og fremtid. Altså hvis du har setning «вчера я bla bla» в парке, så det alternativene kan være «гулял», «гуляю», «буду гулять». Sant? Og da, siden det er «вчера», så da må du velge «гулял», og ikke «гуляю», ikke «буду гулять». Den type ting. Og så blir det selvfølgelig sånne typiske setninger som da «меня зовут сон и сон», «тебя зовут сон и сон», så da må du finne ut «скал det være ты», eller «скал det være тебя», eller «скал det være сон». Fordi det er sånne typiske ting som det er veldig vanskelig for ikke-russere. Fordi at man er vant med å si «jeg heter», sant? Ikke «meg kaller de». Også sånne ting som «мне пора», sant? Igjen, det er ikke «я пора», eller «мне 60 лет», sant? Så det er ikke «jeg er 60», men det er «til meg», sant? Så alle disse tingene skal bli sjekket, også på det elementære nivået da. Så det er det vi jobber med, egentlig. Så det er det jeg har tenkt å si om strukturen på testing. Når det gjelder hvordan det foregår, altså sånn, vi har jo drevet med dette siden 2006. De første årene fikk vi lov å samarbeide med mine kolleger via Skype, sånn at de satt i Moskva og hørte også gjennom Skype hva som skjer her i rommet. Men likevel, hvis det var noen på høyere nivåer, altså enten C1 eller C2, så da ville ikke de sende oss elektronisk oppgavene, for det er jo eksamensoppgaver, og viktig at ingen kommer bort til dem. Og jo høyere nivå, jo vanskeligere, altså jo viktigere er at alt er rent. Sånn at når det var høyere nivåer, så da kom testeren fra Moskva til oss. Men, og vi arrangerer vanligvis det sånn at uansett om de kommer eller ikke kommer, så vi gjør det i 2 dager. Første dagen det er alle skriftlige deler, og andre dagen samtaler. Så det var sånn det var, men så ble det vedtatt at uansett nivå så må en person komme til oss fra Moskva. Og hvis det blir test nå i januar, hvilket jeg håper det blir, så da eventuelt kommer vi da til å få besøk. Så da vi sist hadde, det var faktisk i 2017 sist, var det det? Nei, det var kanskje 16. Nå plutselig... Var det ikke... Ja, det er sant. Det var han, kanskje... Han unge som hadde med seg foreldrene sine på... Ja, Trym Erik. Porsken, stemmer. Ja. Ja, stemmer. Porsken, ja. Jo da, det stemmer. Det var i 2017. Da fikk vi testeren fra Moskva, og han da jobbet her hos oss i 2 dager. Når man kommer til eksamen, så må man ta pass med seg, eller i alle fall gi meg pass på et eller annet tidspunkt, for at jeg skulle da skanne og sende til dem. For at man ikke skal ta feil når man skriver dokumenter. Ja, men i alle fall så det arrangeres det sånn at folk fra Moskva kommer hit fysisk, og vi arrangerer testen da, og... Hvis man bestått, altså det er ikke noe, det er ingenting karakterer på det. Men det er prosent.
Sånn at når man har bestått, så da får man sertifikat hvor det ikke står hvor mange prosent, det står bare at du har fått bestått det nivå. Og i tillegg får man kart over resultat. Vi har hatt noen som ikke har bestått, men det var ikke mange. Og de som ikke bestått, de tok igjen. Nei, det var to faktisk som aldri tatt igjen. Og de kunne jo ta to delene igjen, men den ene giftet seg og fikk barn, så det var litt andre saker å tenke på. Og den andre, han da ble student på full tid og jobbet tillegg, så det var ikke mulig for han heller. Men ellers så kunne de da. Men unntatt disse to, så alltid var det sånn som hvis man ikke har bestått, så var det ganske høy prosent på resten. Og så man fikk lov å gjøre det i løpet av nærmeste to år, og det gjorde man også. Ja, så de fleste bestått. Og de fleste har bestått med ganske bra prosent. Så det må jeg si. Ja, da tror jeg sagt alt jeg tenkte om den delen. Har du noe å spørre meg om? Det eneste var den hvor du får høre en lydfil. Nå skal jeg svare på spørsmål. Ja, her. Hva? Her. Her, ja. Ja. Men får man høre en lydfil av flere ganger, eller bare en gang? På det nivå som du skal ha, det er to ganger. Ok, man kan høre. Men ikke hele, det er ikke sånn, du må ikke være redd for at du ikke husker noen ting. Altså, det er sånn at det er veldig mange oppgaver, sant? Ja. Jeg tror det er 30 oppgaver totalt for den delen av testen. Og så la oss si at jeg sitter her, og så framfor meg er det enten datamaskin eller et eller annet. Og jeg prøver å bruke høytaler som forsterker lyden. Og da sitter dere her, og så dere leser opp, første oppgaven. Og så leser dere de tre alternativene. Sånn at du har i hodet hva du skal liksom spesielt legge merke til. Jeg forstår sånn at kanskje det kunne være sånn at man leste en langt, litt lengre tekst. Nei. Og så skulle man svare på spørsmålet. Nei, altså først er det veldig korte. Oh, ja. Først er det bare, ja, kanskje en setning eller to, eller veldig korte dialoger som består kanskje av to replikker. Mm. Sånn at du da leser oppgavene på første. Og så kjører jeg, altså når det gjelder sånne kortere oppgaver, så da leser du kanskje fra 1 til 5, mm, alle de alternativene. Og så kjører jeg båndet fra 1 til 5, sant? Og så gir jeg tid til deg, eller til flere, og så dere sitter og da krysser av. Mm. Og når dere er klare, så da kjører jeg neste. Og før det igjen, så igjen jeg sier at dere må lese alternativet svar først. Så du leser alltid svar først, og du vet hva det skal være, liksom være om. Og så etter det så hører du igjen en bolk, og så løser. Så første dialogen som er som sagt veldig, veldig korte. Og så kommer det litt lengre dialog, som du da leser, ikke leser dialog, men leser altså, alternativet svar. Sånn at du har begrep om uansett hva det skal være om. Og så til slutt så er det da litt lengre dialog. Så, altså en lengre dialog og en lengre tekst. Men lengre, det betyr kanskje ja, 16-20 setninger. Ikke noe mer. Ja, det er det. Der får du ikke noe bruk ordbok. Men det er såpass. Nei, så det, med ordbok er det alltid litt sånn, det er jo tid det der å bruke ordbok. Ja. Men som regel, altså den delen går bra. Ja, er det flere spørsmål om det? Nei, det er slutten av juni, var det ikke sånn? Ja, som regel er det slutten av juni. Altså, vi prøver så godt vi kan å gjøre det ettertivende, fordi da kan vi holde såpass lenge med våre egne ting, sånn at folk er mest mulig forberedt. Så noen ganger hadde vi 25. Men er det midt på dagen? Nei, så vi alltid arrangerer det sånn at det er kvelden fredag og hele dagen lørdag. Okay. Sånn at lørdag begynner vi sånn kanskje klokken 9. Ja, noen ganger 10, noen ganger 9. Som regel klokken 9. Mm. Og som sagt, så det var jo samtale, så da vi laver sånn kø av mennesker. Så da vi sier for eksempel, vi tar det blir 5 eller 10 kandidater, sant? Så da sier vi at du kommer klokken 9, og så neste kandidat 9:30, og et cetera, sånn. Mm. Sånn at for deg betyr det ikke så veldig mye
hvor liksom at vi sitter her hele dagen, fordi at for deg blir det bare den timen du skal da, og så er det ferdig. Var det alt? Ja, så da tenkte jeg å gå over til våre interne eksamener og begynne med å den delen av våre eksamener som da har veldig sterk tilknytning til disse her sertifiseringseksamener. Det jeg mener med at det er så sterkt tilknyttet, det er at det er forberedende prøver som vi arrangerer her på skolen. Altså, som du vet, så nå har kollegene mine de da kom i sånn app hvor man kan ta hjemme for seg selv tre deler av testene. Det er ikke alle nivåene de har lavet, men for det er det mer enn nok, fordi de har lavet elementær, de har lavet basic og sertifikat 1 og sertifikat 2. Så det som mangler, det er da nivåen C1 og C2, og det er veldig høy nivå, så der er det ikke noe. Men på disse her er det mulig å ta tre underdeler hjemme, nemlig sånne alle de kryssoppgavene, grammatikk og lese og høre og forstå. Så det går an å bruke hjemme og øve på det, og få resultat. Men når det gjelder det å skrive og det å snakke, det er fortsatt ikke mulig å ta sånn med denne appen. Og det fortsatt gjør vi her. Sånn at i år for eksempel, så blir det da arrangert for nivå B1. Jo, det var i år, sommer, ja. Men før det igjen, så da arrangerte vi hele testen. Vi lavet akkurat på samme måte som det skulle bli på eksamen. Bare det var med meg. Og selvfølgelig uten sertifikat, men med alle karakter, altså alle de prosentene. Så jeg satt her og telte de prosentene og vurderte. Så det var fullstendig mulig å ta en sånn forberedende test. Og det har vi holdt på med helt fra begynnelsen, helt fra 2006. Sånn at i forkant av ordentlig test og sertifiseringstest, så holder vi på med forberedende test. Og da så testen nå planlagt på 25. januar, og nå på mandag skal jeg ha test i gruppe B1, som skal prøve å liksom forstå om de er parat eller ikke parat, og gå opp til sertifiseringstest. Så det er flere bra ting med å ta forberedende test. For det første så lærer du veldig godt hvordan du disponerer tiden. Fordi at du sitter precis her på samme plass hvor du skal sitte på eksamen. Og da vet du hvor tidlig må du komme, hva som skjer. At ok, du får ordbok, men tiden går, og du kanskje ikke får slå opp alle ordene. Så du må konsentrere deg og slå opp bare de som det er absolutt nødvendig for å løse den oppgaven. Og så hvis du på forberedende test leser teksten, og ikke klarer, og ikke har tid til å lese andre, fordi du har brukt så mye tid på denne første. Så der vet du til sertifiseringsprøve at du ikke skal være så nøye, sant? At du må bare skumlese og prøve liksom gripe hovedpoenger, og så gå over til neste. Ja, og så får du da tilbakemeldinger av meg. Vanligvis, så før i tiden i alle fall, så gikk vi, da vi drev med grammatikken også her, så gikk vi gjennom alle feilene. Sånn at vi gjorde det sånn at jeg arrangerte hele forberedende test, sant? At man kom og løste oppgavene, så korrigerte jeg disse oppgavene, og så da jeg var ferdig med det, så da kom vi igjen sammen i gruppen og gikk gjennom feilene. Og det fungerte veldig bra, fordi da folk visste at ok, jeg tenkte at jeg kanskje er dårlig på kasus, men egentlig så er jeg dårlig mye verre på å skille adverb fra adjektiv, for eksempel. At jeg fortsatt skriver paruski i stedet for paruski, sant? For eksempel. Så det må jeg jobbe mer med. Så det var da den eksamen som vi driver med i tilknytning til sertifisering. Og i tillegg så har vi noe som vi ikke har med sertifisering i det hele tatt. Undervisning for lærere. De som har lyst til å være lærere, eller er allerede lærere i russisk som fremmed språk, og er interessert i å bruke mine materialer.
mine bøker. Så da har jeg kurs hvor man kan komme og høre meg og snakke om de bøkene. Og så i slutten av dette kurset er eksamener. Har du noen spørsmål? Nei. Ok, men da, det var ikke noe mer jeg skulle si, så...